1, 2, kjør! Da kan vi gange dagens andre panelet. Tomtegård Fredrik som svarer på utenifra, kommer 4 skugga. 4 skugga et sikter inneføring. I mellom oss er 3 Victoria som galopper. Galopp og dårlig start var det også på nummer 2 Bex Sabrecht. Den følger som 4. Lenger bak så var det også galopp for 6 Napoleon da. Der fremme så er det 4 skugga som har fått en luke tilbake til nummer 1 Tomtebo Fredrik. Deretter så følger nummer 3 Victor G. 3 Victor G som tar seg opp utvendig for nummer 1 Tomtebo Fredrik. Så er det 30-40 meter ned til Torbex Sabrek, så begynner de å få kontakt igjen. Det galopperes litt bak der, men der fremme så er det nummer 4 skugga som har satt en bra fart så langt. Det vi straks bare har runden igjen, så kommer 3 Victor G og nærmer seg. 3 Victor G som jobber suksessivt seg fremme og utvendig for nummer 4 skugga. Innvendig for denne finner vi en tomte på Fredrik. Så er det nummer 8 Iselin Alasse som har fått fin fart fra tillegg. 7 Havsprinsen følger bak denne. Så nummer 5 er Munti. Deretter 10 Massetti, 9 Bjørkstad Eddie og 11 HG Justin Bieber. 6 Napoleon da, den har galoppert litt, følger deretter, og avslutter gjør 2 Bex Sabrecht som... Pony nummer 2, disket på galopp. Det vi straks skal ut på den siste langsiden, så er det fin fart nå på nummer 8, Iselon Alasse som gjør det godt og går overtar. Der galopperer 4 Munti, galopp lenger bak var det på 9 Bjørkstad Eddie. Via drøye spor kommer også nummer 7 Havsprinsen. 3 Victor G imellom, men 8 Iselin Alasse, den har fått et godt forsprang nå tilbake til nummer 7 Havsprinsen. Prøver å ta opp jakten lengre bak, gjør både Tima, Setti og 11 Håget Justin Bieber, men de har langt frem alle sammen til 8 Iselin Alasse. Iselon Alasse, Amanda Midjeteg Hegland har et klart forsprang, 7 Havsprinsen galopperer som andre. Og så lenger bak så er det 3 Victor G, 4 skugga, kommer de via drøye spor lenger bak, 7 Havsprinsen den var litt uvillig i den siste svingen. Via 5. sporet kommer vel nummer 11 HG Justin Bieber, men det er alt for langt frem til 8 Iselon Alasse Amanda Midjeteg Hegland som har stjålet dette løpet her. Gjorde en flott start nummer 8 Iselon Alasse, og siden så er det spill mot ett mål over, tok 700-800 meter fra mål og vinner i overlegen stil 8 Iselon Alasse. Så er det veldig god spurt til andre nummer 11 HG Justin Bieber via drøye spor. Galopp opp løpet 9 Bjørkstad, i tredje går til 7 Havsprinsen, som fant tilbake til William Kjære. Tima setter i deretter igjen Tomtebo Fredrik 9 Bjørkstad Eddie.